velkommen til ViewGuard installasjonsinstruksjon. Mitt navn er Ida, og jeg er din ViewGuard-spesialist. I dagens installasjonsvideo vil jeg demonstrere hvordan du skal installere følgende ViewGuard-produkt. ViewGuard Anti-Glare Privacy Filter. I dagens installasjon vil jeg bruke en Apple iPhone 4S. ViewGuard produserer ViewGuard Anti-Glare Privacy Filter for et utvalg av mobiltelefoner, laptoper og lesebrett. Om du er usikker på hva størrelse du trenger, ta gjerne kontakt med oss på www.viewguard.com for en anbefaling. Så, til installasjon. Steg 1. Skru av skjermen din i 30 minutter, sånn at den kjøles ned til romtemperatur. Dette gjør det mer enn vanlig å faste på ditt ViewGuard-produkt. Nummer 2. Rens skjermen for å fjerne støv, flekker og eventuelle fingeravtrykk. Bruk en ViewGuard alkoholfri antistatisk LCD-renseserviett for å rense hele displayet, og avslutt så med mikrofiberkluten som følger med i pakken. Dersom du ikke har renset skjermen din på en stund, eller bor i et område som er utsatt for røyk eller husdyr, så anbefaler jeg at du renser skjermen din flere ganger for å fjerne eventuelt smuss og støv som kan ha festet over tid. Steg 3. Hold skjermbeskytteren over skjermen for å forsikre deg om at du har fått riktig størrelse. Skjermbeskytteren har to sider. Den ene siden er markert med et ett-tall, og den andre siden er markert med et to-tall. Ta fra den siden som viser ett-tallet, og fjern forsiktig plastikken. Begynn fra ett av hjørnet. Legg så på ditt ViewGuard-produkt, og dersom det oppstår luftbobler under installasjonen, så anbefaler jeg at du bruker et kort og stryker det fra høyre til venstre på skjermen, og rett og slett bare dytter ut luftboblene. Dersom det fortsatt er eventuelle luftbobler igjen, så vil disse forsvinne i løpet av 72 timer. Fjern så beskyttelsesplassen som er markert med to-tallet. Nå er du klar til å jobbe med skjermen din som er godt beskyttet av en teknologi utviklet av ViewGuard. Husk også å besøke vår internettside på www.viewguard.com for å lære mer om andre ViewGuard-produkter. Dette inkluderer ViewGuard Anti-Glare Privacy Filter, ViewGuard Anti-Glare Matte Screen Protector, ViewGuard Crystal Clear High Gloss Screen Protector og ViewGuard LCD TV Anti-Glare Filter.